Mat fra fjord og fjell. Bondens marked Bergen. Av Kristoffer H. Tuft. Boka inneholder oppskrifter med råvarer og produkter fra bondens marked i Bergensområdet. Oppskriftene er lagret av kokkene Dag Stian Knutsen, Morten André Tungesvik, Øystein Wallestad Næss og Hanne Frostad. Har register. For å lese mer om boken, klikk linken under.